God dagen, folkens. Da var det nok en ny drøs dagen før Manglerud Star-kampen i morgen. Og med meg i dag sammen med Tommy Kristiansen og Øyvind Midtbø. Ja. Så nå skal man ha det show, tenkte jeg. Tommy, hva tror du om kampen i morgen? Nei, det blir en tøff match. MS har fått en del nye spillere siden vi møtte dem sist. Så ja. Det er et styrke MS-lag vi møter i morgen. Men samtidig så er det et veldig revansjesugt dårlig slag etter at man ikke blemmer opp i Narvik. Så... Ja. Det var vel et lite mage først, da. Ja, det, men sånn er det. Det var en tøff reise opp for gutta, og jeg var syv selv, men det var veldig tøff reise. Men samtidig så kunne vi gjerne gjort 3-4 mål, men vi fikk en på nesa der, men da vet jeg at jeg er til morgen. Ja. Jeg er ganske sikker på at den tidlige avreisen der gjorde sitt på gutta når vi kom opp. Ja, den var tøff. Den nekte meg sitt på det. Jeg reiste fra kvart på seks, og... Det er ikke bare å gå rett ut på isen her, og selv om jeg synes ikke det var så dårlig kamp som var skadet heller. Nei, altså, sjansene var jo der. Sjansene var der. Noen dager så ville bare ikke pøkken inn, og den kom nå, så da blir det tap, men vi har tapt to tap på full tid, så det er ikke noen krise. Nei, det er jo når du spiller mot Narvik at du vet at det her møter du en syk keeper. Ja, Bastan er jo sinnssyke. Ja, bra keeper, og det er stort for Narvik å møte Stavanger også. Ja. Jeg kan si på det, så dømmer jeg. De er ekstra klare hver gang de møter oss, men det skal ikke noe å si. Vi skal slå Narvik, men sånn for kampen i morgen så tror jeg det var bra egentlig, for nå møter vi et bra MS-lag, og jeg vet at vi tar revansjesugene, så vi skal feie MS-banen i morgen. Ja. Men jeg synes også, det liksom, hvis du går inn på det, jo bedre laget, jo bedre spiller dere selv også. Altså, jo bedre motstand, jo bedre hjemme oss selv, det sier seg selv. Og av og til som en tendens til å synke ned på andre sitt nivå. Og når du får et så heltent Manglerud-lag ned i morgen, så tror jeg det vil smelle i alle kant. Og når Oilers også har revansjesugene, det duker for en skikkelig batalje i morgen. Ja, i morgen tror jeg det blir ordentlig bra hockeymatch. Fordi nå har MS slått Vålinga og slå Sparta ganske enkelt på bortebanene, så de kommer selvtillit og samtidig som gjør revansjesugene. Så jeg tror det blir en kul kamp i morgen. Ja, jeg tror det. Og da må vi jo sørge for at det blir fullt trøkk opp i morgen. Ja, det hadde vært moro å få en fullsatt i mer enn i morgen. Og det har jeg trodd på også. Ja, det tror jeg også, for det er liksom, for oss hockeysupporter, så er jo liksom dette vår julaften. Ja, det er denne kampen der, så da blir det jo litt ekstra trøkk automatisk, bare det. Og kampen i seg selv. Alle forventer jo at dette vil. Alle vekk her MS har fått det. Og vi vet jo at Oilers starter for Narvik, og at de kommer tilbake i revansjesugen. Så jeg tror nok folk også der ute er skikkelig fyrt. Men er det nok i forhold til Moldin, Søberg, så er de spilleklare? Ja, Moldin er tilbake på fullt i morgen. Ja, det er kult. Men samtidig så har vi jo hatt noe sykdom der inne også. Ja. Det er et par av Dan og Vikingstad og Søberg, det tror jeg ikke spiller i morgen, dessverre. Ja. Ok. Det er jo kjipt. Men du er jo tilbake. Ja, jeg får prøve å hjelpe til med det jeg kan. Og vi har så bred tropp, så at det er et par som er borte i noen kamper, det går helt fint. Vi handler om å steppe opp litt mer bare, og det skal vi gjøre i morgen. Ja, det er gud. Nei, jeg lover godt for meg da. Det er jo en dobbeltkamp for dem, så det er jo en dag i pause, og så er det på han igjen. Ja, nei, det er det. Det er viktig. Vi skal vinne begge to, så enkelt er det. Det er klart, vi snakket jo om det her sist, at det taper vi de to mot dem, så store han har gått inn og vinner. Da er det pigget ikke mye poeng imellom igjen. Nei, men jeg skal love deg at vi taper ikke dem. Så sikker er jeg på det laget i morgen. Så. Ja, det er bra. Et heltent lag har vi fra Tommy nå, ja, for det er sikkert. Ja, det er sikkert. Og med samme slenge så gjør vi også et tjeneste for Narvik, for jeg tror nok mange av oss fans har begynt å like litt med Narvik, det de har fått. Ja, jeg synes det er dritkult. Og hvis vi tar to doble mot Manglerud, ja, så blir det jo koselig hvis de vinner sine. Ja, nå fikk de jo 3 poeng også, så da hjelper de ekstra nå, så tar vi hjemme oss i 2 matcher. Så... Trenger fader ikke gjøre de for, bare for gammel eller greit til jul, men visse grenser. Jul over nå. Fikk en liten julegave også. Ja, jul over nå. Nå er det ferdig. Nei, vi skal i hvert fall... Jeg håper Narvik også kommer til slutspill, jeg da. Ja, jeg også. Men altså, hvis de kommer til slutspill, da er det jo ingen som har lyst til å bli lag nummer 4 i liga. Nei, men jeg vet ikke om... For meg hadde ikke brytt meg om dette Narvik. Nei, men hvis du skal tenke slutspill, så skal du spille annen hver hjemme borte. Ja, det er sant, men... Sakki, da blir det mye tidlig reising. Ja, det gjør det. Men samtidig så... Jeg har alltid vært fan av, vinner du serien, så skal du ta den på 8. plass, for det er grunnen til at den kommer der. Ja. Der er litt jeg da. Ja. Og selvfølgelig, det er lange reiser, og det koster litt mer, men heldigvis er ikke jeg som skal ta noen avgjørelse.
mener. Du bare med, du. Jeg bare med. Ja. En del av bagasjen? Nei, det har vært så galt. Det er ikke riktig. Det er, jeg mener, det er spilleren som skal ha all kredd for det som skjer. Men, definitivt. Ja, det er ikke noe å diskutere, og den sesongen dere leverte nå, den har jo røykt det. Ja, den har vært bra, og vi har egentlig fortsette. Ja. Absolutt. Vi skal starte nå, så skal vi begynne med MLS nå i to doble matcher, og så skal vi krige for det seriemesterskapet. Ja. Det skal vi ha. Det er ikke noe å tenke på. Ja, det er godt å høre. Det trykker jeg å høre. Musikk i ørene. Ja, det er perfekt. Han får det. Good to go. Nei, det er herlig. Men ja, da har vi jo alt det på plass. Ja. Tommy har garantert to gode kamper for oss. Og i morgen start. Gode kamper blir det uansett. Ja, det. Vi på publikum, vi må bare gi gass. Det er mest mye gass. Vi bare gire dere. Ja, det betyr mye. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Fordi jeg tror ikke folk som på matcher forstår egentlig hvis du har litt tøff start da, og så hører du hele hallen drar i gang, og så det er så mye hjemmarsje som blir spredt ned til oss spillere, og hvis vi klarer for å spille i en fullsatt hjemmereda med ekstra trøkk fra publikum, så er det som vi har en spiller ekstra, så jeg håper virkelig at det kommer folk i morgen som har lyst til å gape og klappe litt da, ikke bare sitte og se på. Nei, altså, jeg håper jo at hallen kan lage så mye liv at det blir litt sånn trøblete for dere å snakke sammen på benken. Ja, det hadde vært helt nydelig for oss. Pluss helt for du går på tegnspål. Ja. Nei, men jeg husker at vi satt og snakket med CVA for en del år tilbake. Ja. Og han sa jo det ene kampen. Det var helt elektrisk stemning. Han prøvde å snakke med siden på benken. Han måtte jo gaule til ham for at han skulle høre. Ja. Og da var det liksom, yes, ja, dette var... Det er den kuleste matchen å spille da. Ja. Og det er... som spiller da, det er, du ligger, når du skal legge deg på kvelden, så sitter du fortsatt, fy faen, forrentrykt det var i går. Ja. Og det er mye energi som kommer ned til oss. Ja, men det er kult å høre, for det, ja. Oppfordringen er veldig klar, dere der ute, dere må gi gass. Ja, men dere var flinke å gi gass, men vi hever den et nivå til, så vi klarer oss til slutspillet. Vi må innstille oss til slutspillformen. Oh yes. Eller, klangen. Ja. Ta med mye fischer, men så går det bra. Ja. Men med det så tar vi rundt litt av. Ja. Vi kommer jo tilbake igjen, sikkert rett over helgen. Hytter dyne, da. Ja, du vet aldri hva time popper. Men med det, folkens, så har vi en oppfordring. I morgen, klokka 4, vær her. Ikke, yes. Da er ikke vi her. Da er vi lenger oppe. Men med god garanti for Tommy og Øyvind, yes. Så still opp i morgen, folkens. Det blir konge. Så vil vi takke Tommy så mye for at du tok deg tid. Bare hyggelig. Helt kjempe. Så takk for oss, og møt opp. Ha det bra. Ha det bra.